Ståle Gjersvold, du kan komme opp her nå, for vi må jo ha med produsentene i denne diskusjonen. Du er da administrerende direktør i Trønder Energi. Dere har jo skapt en del overskrifter i det siste, så det er jo ikke alltid sånn at all PR er god PR, men det går jo diskusjoner rundt deres prosjekt, blant annet på Fosen. Så er det jo sånn at du har vært med i dette gamet veldig lenge. Man har jo fremelsket dette med vindkraft, med gode politiske vedtak, og så videre, og så videre, og nå er det blitt lønnsomt. Og da kommer støyen. Men vi går litt tilbake i tid, for dere har holdt på med dette lenge. Når satte dere opp deres første turbin? Faktisk helt tilbake i 1986-1987 på Titran, Norges første kommersielle vindmølle. Trønder Energi er jo en kraftprodusent, og vår samfunnsrolle er å bygge ut fornybar energi. Så det var første gangen Trønder Energi fikk befatning med vindkraft. Kan dere høre hva han sier? Flott. Ja, og det er da, altså 1987 var det du sa? Ja. Fungerer dette enda? Produserer den kraft nå? Nei, den fungerte visst ganske kort tid. Skjønner. Det er riktig, men vi bygde da to parker på 2000-tallet. Først, vi har jo vært Norges nest største på det her, mens det enda var veldig lite. Så vi bygde en på Valsneset utenfor Bjugn, og en på Bessaker i Roan på 2000-tallet. Du som er produsent av fornybar energi og som er med i denne diskusjonen, hvordan opplever du det som skjer nå? Det økte fokuset, og dette med at ting blir vedtatt, og så kommer det nye momenter, og så kommer det nye meninger. Hvordan opplever dere det? Det er klart, en ting er nå internt i bedriften, og vi som jobber med det her, vi opplever det jo en annen virkelighet, naturlig nok. Men det som jeg personlig kanskje synes er krevende i denne debatten, det er jo at det blir sånn polarisering. For det her handler egentlig om to ting. Det handler jo om å gjennomføre noen vedtak som Stortinget enstemmig besluttet for noen få år siden, versus hva skal Norge bygge ut på lang sikt. Og det at vi ikke klarer å diskutere de to tingene samtidig, det synes jeg er utrolig krevende for vi må skille mellom ulovlige eller gjennomføring av lovlige konsesjoner versus hvor mye vind skal Norge bygge ut på lang sikt. Men nå er man jo litt ferdig med barnesykdommene kanskje når det gjelder vindkraft. I hvilken grad kan man da, dere som produsenter, også bli flinkere til å kombinere behovet for mer fornybar kraft med hensynet til natur og miljø? Ja, jeg tror jo det er veldig underkommunisert at årsaken til at man bruker så lang tid på konsesjoner er nettopp hensynet til natur. Altså fra vi begynte på Frøya, så har jo arealet blitt redusert med 75%. Vi var 26 kvadratkilometer opprinnelig, en konsesjon med 60 vindmøller. Nå er det 6 kvadratkilometer og 14 vindmøller. Gjennom det så har vi tatt hensyn til Hubro, vi har tatt hensyn til rørlysstarter, vært gjennom hele der, utredninger, klaging, etc. Norsk konsesjonsbehandling tar gjerne på land, tar gjerne 10 år. Jeg jobbet jo 19 år i Statoil, det tar det 1-2 år av gjennomføring. Så det er liksom en helt annen saksbehandling og kompleksitet i det som skjer på norsk land, jord, men det kommer dessverre ikke fram. Men nå fikk du jo sagt det. Ja. Så, takk. Politikken må rigges, for dette er jo også et politisk tema i Norge, kom til å være det lenge. Hvordan bør politikken rigges for at vindkraften kan gi et større bidrag til energiomstillingen fremover? Altså, som jeg sa, norsk kraftsektor, vi har jo trodd at vi har vært en del av løsningen. Nå har vi blitt en del av problemet, og det er for så vidt en greit. Men dette startet egentlig med ACER-debatten for 2 år siden. Altså, det ble et angrep på troverdigheten til norske samfunnsinstitusjoner, og det tror jeg er en del av en større strategi, en del som ikke ønsker klima. Det som har skjedd nå de siste månedene, det har satt norsk klimaarbeid 10 år tilbake. Det er en katastrofe for norsk klimaarbeid, det som skjer nå. Vi skal få Silje Lundberg til å være med og diskutere det etterpå, men bare et spørsmål til deg før vi går videre på debatten. Dere står midt i den alvorlige situasjonen på Frøya, der kommunestyret nå har gjort et formelt vedtak om å stanse Trønder Energis omstridte vindprosjekt. Hvordan tenker du at det som skjer der vil påvirke ditt selskaps arbeid med vindkraft fremover og andre energiselskapers arbeid med vindkraft fremover? Ja, det som skjer på Frøya tror jeg påvirker Norge mer enn Trønder Energi, for å være helt ærlig. Det som skjer
Litt senere, det var inn på det med trekkfugler og det med rein. Jeg tror det at det kommer til å bli mye mindre utbygging av vindkraft der det konflikt med spesielt sårbare områder. Personlig så ser jeg det at reindrift, altså vi bygger ned mer og mer areal i Norge. Vi bygger 4000 hytter årlig. Og når jeg snakker i hvert fall med samer og representanter der, så er det ikke det er jo ikke vindkraft isolert sett. Det er den totale byggingen av, nedbyggingen av norsk natur. Og den debatten, den må jo vi være med og være en del av i denne sammenhengen. Så hytter, det kommer til å bli et viktigere tema fremover? Altså, det bruk av urørt natur, det er jo det store utfordringen. Det handler jo ikke om at du har vindmøller der. Det er jo en veldig liten del av problemet, men debatten per i dag går på vindmøller, fordi at det her handler om at de er stygge og de er høy og det, alt det der, og det er en jævlig unyansert debatt da. Vi skal debattere etterpå, kanskje få inn litt flere nyanser.